Hassebakke. Og jeg kommer fra Sykehusklovnene. Yes, jeg har fått den store æren i dag. Og se. På den store æren i dag av å åpne denne fantastiske konserten som heter På grensen til allsang. Yes! Og det skal jeg gjøre med på... Nei. Nei, ikke den. På vegne av Kreftforeningen og på vegne av Wicked Rock Circus erklærer jeg denne konserten